Oljekrisen gjorde det dyrt å kjøre bil i Norge i 1974. Bortsett fra et par mindre nedsettelser har bensinprisen steget og steget i løpet av året. Trafikken har økt både med buss og jernbane, men fortsatt er det mange som bruker bil til og fra arbeidet. Det er stadig trangt om plassen på innfartsveiene til de store byene. Kontrasten var begynnelsen av året. Da merket Norge for fullt virkningene av den internasjonale oljekrisen. I helgene var det forbudt å kjøre med privatbil, og barna kunne ta veien i bruk som lekeplasser uten å være redde. Det hadde lenge vært klart at det ville bli rasjonering av oljeprodukter. I Handelsdepartementet arbeidet man i nyttårshelgen med opplegget for dette, og 7. januar kom kunngjøringen. Rasjonering fra den 25. januar og i 6 uker fremover. 15-20% av forbruket regnet man med å spare inn. Men retningslinjene var ikke klare. Noen dager senere vedtok et ekstraordinært statsråd å opprette et midlertidig oljeforsyningsdirektorat. Rasjoneringsforskriftene ble lagt frem 16. januar. Fra flere kanter blir regjeringen bedt om å utsette rasjoneringen, fordi man på grunn av tidsnød ikke vil rekke å behandle alle søknadene om tilleggskvoter. 21. januar var situasjonen denne. Selv om det i dag er svært få som egentlig vet om de vil få tilleggskvoter eller ikke, fortsetter søknadene å strømme inn rundt om i landet. Bare her i Oslo regner man med at det vil komme inn over 30 000 søknader. Ennå er ikke en av disse behandlet. Er det noen grupper som vil bli prioritert ved behandlingen? Ingen grupper prioriterer vi under behandlingen. Så det kan faktisk hende at folk med akutt behov og som opplagt vil få bensin på søknadene sine, må vente i 3 uker? Ja, det kan ikke vi garantere på forhånd om disse er blant de første eller de siste som vil få når vi først kommer i gang med behandlingen. Det kan hende at de er heldige å være av de tidlige søknadene som vi behandler, men de kan også selvfølgelig være av de sene søknader vi behandler. Men dette vil i tilfelle være en tilfeldighet hvor de vil komme i behandlingen? Det er en tilfeldighet, ja. Det var i Stortinget i dag at handelsministeren overraskende kom rett fra ekstraordinært statsråd med nyheten om utsettelsen av rasjoneringen. Han fortalte dette da han svarte på et spørsmål fra Høyres Håkon Kyllingmark, som gikk inn for en slik utsettelse av bensinrasjoneringen til tilleggskvoten er bedre fordelt. Ellers ville regjeringen handle i strid med Stortingets ønske om at nødvendig yrkeskjøring ikke skulle lide, sa Kyllingmark. Det må anses dokumentert at saken ikke er forberedt som forutsatt. Konsekvensen av det må ikke være at samfunnsfunksjonen skal lide. Følgen bør være at rasjoneringen utsettes til det er skapt større klarhet for hvordan tilleggskvotene skal bli fordelt. Og Kyllingmark fikk altså sitt ønske om en utsettelse oppfylt straks. Utsettelsen skyldes altså først og fremst ferske opplysninger om større oljetilførsler. Det er særlig for autodiesel, fyringsolje og lignende det nå ser lysere ut, med leveranser bare 5-6% under leveransene i første kvartal i fjor. Hva har de å si til kritikken i Stortinget i dag over at det har gått så lang tid å få apparatet klart når det gjelder tilleggskvoter og så videre? Nei, det kan jo virke sånn. Nå har jo døgnet bare 24 timer, og det opplegget som man har hatt fra før når det gjelder slik sivilberedskap, det tar jo sikte på en total krigssituasjon. Denne situasjonen vi nå har er en ganske annen. Jeg tror det har gitt oss en lærepenge, og det har gitt oss en vekker at vi kanskje i fremtiden må forberede oss også på andre typer for sivile krisetilstander enn krigssituasjoner. Stemningen ved forsyningskontorene rundt omkring steg utover dagen i takt med de positive meldinger fra Oslo. Det merket vi godt da vi blant annet var innom forsyningskontorene i Steinkjer og Levanger. Det lar seg ikke nekte at de har sett mørkt på å klare oppgaven innen den tidsfrist som inntil i formiddag var bestemt. Nå får betjeningen i alle fall rimelig tid til å sette seg inn i de detaljerte retningslinjer som de hittil har manglet. 7. februar opphever regjeringen alle restriksjoner på oljeprodukter. Da har man oppgaver som viser at forsyningene bare ligger ubetydelig under det man hadde året før. Vi arbeider fortsatt med dette rasjoneringsapparatet, og la meg der få lov å si til seerne at de må fortsatt se på sine rasjoneringskort som verdipapirer. De må ikke ødelegge eller makulere dem. Vi håper at det ikke skal bli bruk for dem, men
Vi ber om at de blir passet på.